Fordi av de alle de andre kroene som har vært før dere, så har dere vært det tydeligste i formspråket i forhold til idrett og forhold til ski, og det synes jeg var dødskult. Og det var altså... Så är det så kan jag miste synet. Så det blir en liten extra utmaning. Vinnaren av dansebattle så får pröva sig en gång till i konkurrensen nästa vecka är. Susanne!